kjenner meg hjemme i selskap med Jesus. Hører han kalle meg sin, og det er godt. Jesus er min. Setter meg ved mesterens side. Stunden er vakker og fin, og det er godt. Jesus er min. Forklares den skatt som jeg fant, strømmer av glede og fred. Kjenner meg hjemme i selskap med Jesus, i han som jeg faller ned. Varmer min sjel i hans kjærlighets glød, slår meg til ro ved hans ord. Åh, det er godt hos Jesus min bror. Jesus, min ut og lykkelig fri, og hvor det er godt, Jesus er min. Det vil stå dette gamle bedehuset som symbol på den vei jeg vil gå. Det var der i det gamle bedehuset ordet det som jeg fikk. Ja, det var der, i det gamle bedehuset, ordet lød som jeg fikk bygge livet på. Amen. Jeg vil alltid prise og gi deg. Korset betalt, for inn
Sorgene tynger, angsten er nær. Herre, du vet at jeg har deg kjær. Trykket av trengsel, grepet av lengsel, gråter jeg her. Vi må være mellom 500 og 600 mennesker i konsertsalen her i hotellet i Fosnavåg denne kvelden. Og det er mange her som har opplevd katastrofeøyeblikkene i livet. Nå fortsetter vi oss å synge sammen den sangen som er Sonja Helger i Jøna, som innledningssang, Din er æren. Marie Gustine Bergstrøm i Sverige har skrevet sangen, melodien, lagt arrangement. Forsangerne leder oss gjennom den, syng godt med. La det lya skikkelig, han fortjener ære. Vær så god. Vi er glad for Emilia Finns. Tusen takk, Emilia, enda en gang. Kom og si jo at
Jesus lever, du som tviler, kom oss i år. Synderen var lagt i graven, Jesu liv kan alle få. Med det rett